Med nå er en liten myrelv Skal vi på tur? som heter Solnørelva. Da er banden samlet igjen. Litt regn, vet du, lysknist tilbake igjen, freshe, rett av bindestikka. Deilig. Ikke fått det i boksen en gang. Kult. Nå! Deilig. Nå er det ro. Ja. Nå er det ro. Jeg har allerede fått laksjage. Faen, det stikker til. På 2. Kødder du? Ja. Har du vært her i dag? Nei, ikke her, nei. Hvor har du vært da? Hemmelig. Hemmelig på film. Sier du skrur deg? Etterpå. Kamera sier du. Nei, jeg skal ikke si noe. Jeg kjørte 5 laks på søndagen her før. Ja, skjønte Bare det. på rifling. Helt sykt. Det er grunnen til at det er noe godt i posen her. Jeg har sett noen videoer nede her fra tidligere i dag. Jeg har også stått her da. Sitter på kontoret og det er helt sånn. I Solnør svømmer laks og sjøørret opp ca. 6 kilometer, og elva er en attraktiv smålakselv i nær tilknytning til Ålesund. Gytebestandsmålet for elva er ikke på mer enn 128 kilo hundfisk, så det er veldig gledelig at den elva her hadde 654 laks som passerte en teller i nedre del av elva i et år som har vært krisedårlig i de nærliggende elvene. Jeg hørte Helge Dalen har fått på gummimark i hvert fall. Har jeg hørt det rykte det? Det funker sikkert det. Squirmy. Treble hook. Jeg har fått beskjed om det skal fungere godt i den elven her. Nå er det jo litt brunelv. Akkurat nå så går jeg med en til 11 stanger. 10 fot 7-eren. Og så har jeg et flyt vevsnøre. Og det er da det siste bullet vevsnøre. Nå var det så heldig at jeg har fått fisket litt med det. Og det er helt silke å fiske med på sånne elver som det her nå. Det går fint an å kaste over hodet med det, men spesielt det med speikasting. Det er jo 90 bra på speikasting. Nå har jeg nå, forrige helg fisket jeg jo 2 dager og kjørte på 8 lakser med det snøret og rifling. Det er heftig. Lav vannføring. Så er vi klar. Jeg har fått på en slow intermediate. Og jeg fisker ikke med en 10 fot, men en 9 fot 7-er. Kanskje noen som ser hva flue det her er. Det er en Sierra Flashwing som Steffen Grambo har laget. Så jeg har fått en og annen laksen på den. Så jeg tenker nå at den brune elva her, så er det en slager på Flommelv. Det er det altså. Patrick starter i Utosen til et av vannene som er fisket i. Her øker strømhastigheten, så det stiller seg ofte opp fisk i dette området. Det er viktig med korte kast i starten, og at man fisker flua helt inn i sivet. Siden det trekker ned mot brekket, så kan man med fordel vente litt med å begynne å trekke i lina. Da flytter flua seg nedstrøms, og kanskje over et område hvor man med mindre sannsynlighet har skremt fisk. For det skal ikke masse til for å skremme fisk. Til tross for at det er flom, så er ikke elva stor nå, og vannet det er speilblankt. I 2023 så ble det jo ordnet med noe graving og fjerning av en terskel for å bedre gyteområder i Utose. Dette her det gjør at det nå er en del fisk som blir stående i området og venter på gyting. Fiskestrekningen i Solnørelva den er oppdelt i 2 soner. Det er zone 2 er fluesone, og det er der vi er nå. Solnørelva i fluesona fungerer egentlig best når elva vokser og er brun, sånn som hun er nå. Så dette her er ikke verst. Så vi er egentlig her på perfekte forhold. Bortimot, hun kunne vært en smule større, så du fikk enda mer drag i henne. Ja. Så, men i løpet av 20 år så har elva forandret seg veldig mye, elvbunnen. Så på denne vannstanden før så ville jeg hatt skikkelig drag i henne. Ja. Ja, for jeg hørte Patrick mente at når vannet stod opp i gapauken, da er det... Da er vi på nett. Ja, da... Litt til graskanten til treet her, eller ligger og hviler inn i gapahuken, Ja. Da er vi der. Ja. Da er det markfiskerne som sliter, og så er det vi som har det gøy. Ja. Jeg har vært der et par ganger, både jeg og Patrick, uten å få noe. Men nå har vi jo forholdene med oss kanskje, så... Ja, absolutt. Det er bra med fisk. Han er blank den som er her. Ja.
Og det alltid fra, her jo sjøørret da, og så jo her fisk fra 600-700 gram, og opp til sikkert en 4,5-5 tenker jeg. Ja. Så det bare å la det stå til. Kanon. Og dere har telling lenger ned, eller sikkert? Ja, vi har det. Vi har telling helt ned med Sunnmørgård. Ja. Så følger med der hele tiden. Nå så vi det i dag, at fisken kommet frem til, under brua frem til muren. Så det betyr at vi har fisk på vei opp. Ja. Allerede sett fisk som gått opp, så... Kommer man helt opp hit da, på noen timer? Nei, det tar nok et par dager. Par dager. Men har han skikkelig hastverk, da gjør han dette på halvannet døgn, tenker jeg. Så egentlig i morgen da, man skulle vært her, eller dagen etterpå? Ja, nå det mye fisk her oppe fra før da, som velger å gå videre. Ja. Så det jo nå som regel vi kaller det det beste forholdet her oppe da. Ja. Og så det gøy når det kommer opp ny fisk hele tiden. Da kommer ikke det opp sånn at han samler seg opp, ikke sant? Det kommer opp en og en hele tiden. Det jo ufattelig spennende da. Nei, men vi får prøve å gi det en sjanse. Gjør det. Ja, det var fisk. Vi beveger oss oppover på vallet. Det spennende med det vallet her at vi fisker i hovedsak inn- og utløpet til 2 små vann. Men zona, den har jo et elveparti med noen fine kulper og stryk som verdt å ta en titt på. Her ser du jo også hvordan Patrick bruker enhåndsen som en tohåndsstang. Når vi fisker her, så fisker vi veldig aktivt på grunn av at det så lav strømhastighet. Så flua, det vil låge helt dødt i elva hvis man ikke trakk i lina. Jeg liker derfor å variere med ulike kast, og når jeg fisker med en intermediate-line, så kan jeg veksle mellom la lina få synke litt, kanskje 20-30 sekunder, før jeg begynner å trekke. Jeg jo veldig nøye med å fiske helt inn til land. Så det en stor fordel å fiske med VF-line og ikke en klump. Jeg liker å dra flua helt inn for å se om det følger fisk etter. Egentlig litt på samme måte som når jeg fisker etter sjøørret i sjøen. Fisk borte. Også helt i øvre del har man et fint strekk med et innstryk inn i et av vattnet. Og her stiller det seg ofte opp fisk, nå når det så bra fart i vattnet. Man har jo et parti nedstrømsvannet med mer strøm. Her det giftig nå på høy vannføring. Det fisk på her. Det løsner altså. Det gøy. 3 napp, ja. Ja. Nå driver han og går. Etter store faner. Jeg hadde en på sånn halvveis. Tok i lufta. Ja, du så han bare tok en prosjektil ut av lufta. En typisk solnørpjakk dette her. Solnørpjakk. Solnørpjakk, fisker i 2 meter med 3 kilo. Ja, 2 meter og 3 kilo, ja. Der, ja. Gratulerer. Alltid like deilig, ja. Alltid like deilig å få fisk. Fisker man med flyteline, så det en fordel at det litt brytning i vannet. For hvis ikke, så det lett for at flytelina vil ligge og stripe i overflata. Jeg liker derfor å heller fiske med intermediate-line på stille parti, til tross for at den lina ikke like lett å speikaste med som en flyteline. Ja. Fiske. Ja. Patrick! Patrick! Fisk på. Det gøy. Oi, oi, oi. Ja da, ja da! Det ikke mye brems på det her da. Bekkingen. Prøver vi å få den ned. Ut av stryk her. Inn på stilla. Det ofte lettere å håndtere den. Det den flua. Det det?
Ja! Deilig. Den var fin da. Å, deilig. Her er jo faktisk En bra size. Den var på bekkingen da. Ja, men jeg må ta livet av den. Her er det ikke lov å sette Ikke lov med catch and release. En av fluene som jeg har hatt god suksess med i brune elver er denne flua her. Nei, det her var gøy. I Solnøla så er det ikke lov å drive med catch and release. Så da tar vi med oss og lager middag. Så det her var veldig gøy. Han dro jo helt på bekkingen. Og det kanskje kuleste det var at jeg fikk fisk på den flua her. Og det er fra rumpa til Simba. Så nå tror jeg den rumpa der må passe seg fremover. Hvis det er lov å si. Nei, konge. Det var gøy.